Nå har vi vasket med Magic Foam Wash. Kraftig alkalisk vaskemiddel som løser opp svarte renninger. Lett smuss og drit som ligger på gelkorten og på båten. Vi avslutter med å legge på noe som heter banankil, som er en type voks. Gir en blank og fin finish. Veldig enkelt å legge på. Dusjer litt på her og der på båten, og så spyler vi det ut med vann. Gir veldig blankt og fint resultat, sånn vanntrælende.